Unnskyld. Hva tror du en bachelor i nordisk språk og litteratur er? Nordisk? Vikinger som hedrer de gamle gudene med blod. Som trekker sverdet han har arvet fra sin far og hans far igjen. Klar til å stå skulder til skulder med sine menn i Skjoldborg. Klar for å møte til... Ja, det her var jo kjempekult. Men det er ikke bare dette nordisk handler om. Nordisk er mer enn vikingtid. Det handler om språket fra denne tid, men det handler også om språkutviklingen til de språkene vi kjenner i Norden i dag. Og hvis du er interessert i det her, og hvis du er interessert i nordisk skjønnlitteratur, både bøker, dikt, sangtekster, så dette er absolutt et studie for deg. Søte, tenker vikingen hos nå. Søk innen 15. april!